Og da tenkte jeg, ok, jeg har hatt lyst til dette her i mange år. Nå gjør jeg det. I over 30 år har Merete drevet brukthandel her i Strandgata i Ålesund. Nå er det derimot slutt, og klokka 11 i dag tidlig så åpner hun butikken for aller siste gang. Jeg tenkte egentlig ikke så mye over det, men jeg var jo klar over at det kommer til å bli en litt rar dag da. Det vil jeg jo gjøre, men jeg er såpass innstilt på det nå at jeg har gått og forberedt det i ganske lang tid. Så at det blir vel en dag sånn tilnærmet vanlig dette her også. Men det blir rarere om en uke når det begynner å bli sånn liksom at du ikke... Du hører ikke vekkeklokka noe lenger. For den blir permittert nå i noen dager, altså det gjør den. Hva som gjorde at du bestemte deg for at nå var nok da? Nei, det var i grunnen flere ting. Det var i hvert fall ikke lysten til å være her og stå og selge her. Det var ikke. Men jeg føler det at det følger en del arbeid med dette her, og du skal håndtere en del ting av tyngre karakter, blant annet. Og det begynner å merke litt alder, ikke sant? Jeg var jo 70 år nå, ved nyttår, så det var noe litt rart om jeg ikke skulle merke det. Og jeg har jo aldri hatt fritid og sånt de siste årene, så det kan være greit å prøve det også, for en gang skyld. Bruktbutikken var originalt drevet av en nordlending som hette Robert Kaino. På grunn av helseproblem var han nødt til å selge, og da kontaktet han Merete. Og da får jeg en telefon fra han gutt her, i par dager før jul. Vil du overta butikken? For klinger det nordlandsk. Og jeg fikk en dag å bestemme for. Og på den tiden så hadde jeg permisjon fra daværende Summersbanken. Så dermed så jeg vurderte jeg det sånn at det var sikrere å begynne med noe for seg selv, for jeg hadde mistanket om at etter 4-5 oppsigelsesrunder, som det var i hvert fall, så har jeg nok blitt arbeidsledig. Og da tenkte jeg, ok, jeg har hatt lyst til dette her i mange år, nå gjør jeg det. Og i løpet av alle de årene du har stått her nesten så å si hver dag, så må jo da ha kommet en del historie og rare ting. Er det noe spesielle du husker tilbake på? Det er en del, ja. Men det er noe både ting som egner seg på trykk og det som ikke gjør det, for å si det sånn. Men det som har vært utrolig mye forskjellige plasser jeg har vært og tømt dødsbo og lignende forhold, og ikke nødvendigvis dødsbo, men fraflytting. Jeg tar jo med meg en del historier, men det er klart at det er jo begrenset. Du husker jo ikke alle detaljer etter såpass mange år. Men jeg har en liten plan på sikt om å kunne skrive noe der. Og da blir det jo, jeg har jo tatt vare på innkjøpsjournalene mine. Og når jeg begynner å gå gjennom dem, da kan jeg tenke meg at det kan dukke opp forskjellige ting som jeg nå, når jeg står her, har glemt. Så det blir bok da, med andre ord? Nei, det blir nok ikke et bok, men det kan nok bli et hefte. Nei, bok, jeg har ikke tenkt å melde meg i Norske Forfatterforening, for å si det sånn. Bruktbutikken blir heldigvis ikke stående tom lenge. Allerede denne veka tek LD Studio over som nye eiere, og planlagt nyåpning er 2. april. I'm very excited. Yeah, it's going to be a lot of work which we're going to put in, but yeah, I think I'm ready for it and our team's ready for it and we just want to get cracking. We've got a something we're advertising online which is a flash sale at the weekend, so we want people to come and take some of the stuff from here which will really help us. We don't want to chuck too much stuff out at the rubbish heap. So if people want to come here and buy things for cheap, then come. Tegningene til den nye butikken er ferdig, og Zoe er klar for å realisere det nye prosjektet. Let me see. We're having some new things as well. I think
Like, we want a surf shop as well, because we do already do some surfing lessons in our current base, but we want to have that here. And things like crystals, incense, shoes a little bit, lots of secondhand things as well. Yeah. And how come you are the person who's going to be running this whole thing? Good question. I don't know. I think I'm new, I'm fresh, I bring some new ideas to the table. I think I'm just a good person to do it, I guess. Do you think we need a vintage shop in Ålesund? Like, would it be a shame if this shop closed down and no one took over? Yeah, I think it definitely would. We want this area, especially we chose it because if my history is correct, this used to be the centre of Ålesund, and now it's moved away a little bit. So we definitely want to bring some more life back into this area. So I think it would be a shame if it just went away, turned into houses. And regarding a vintage store, I think it's definitely important to keep the secondhand, reuse, reduce, recycle vibe going on in Ålesund. It's not something we should ever stop. So that's definitely one of our key goals in everything we do at our studio. Men du sier du permitterer vekkeklokka i alle fall en liten stund. Ja. Hva mer skal du gjøre på nå når pensjonisttilværelsen endelig inntrer? Jeg skal i hvert fall slutte å planlegge, med all slags planlegging for å komme. Når det skal et eller annet jeg skal privat, så må det planlegges når du er alene her. For at du kan ikke bare stenge av i hytt og vær. Du må planlegge det minste ting, bare at du skal til tannlegen, ikke sant? Så må det jo gjøres i åpningstid. Så det blir deilig å slippe da, akkurat det. Og jeg har jo en interesse fra gammelt av som jeg har dratt med meg helt ifra nærmest barndommen, og det er jo interessen for musikk og vinyl og avspillingsutstyr og sånne ting. Og det arrangeres jo messer rundt omkring for oss vinylentusiaster, både her og der rundt om i landet. Det har vært en pause nå på 2 år, da, selvfølgelig av den ene grunnen som jeg har ondt for å nevne dette ordet nå lenger. Men nå tar det jo løs igjen, da, og da blir det jo reist litt på sånne ting for å finne det sjeldne samleobjektene som man etter hvert mangler. Så nå skal du jakte på musikk? Ja, det skal jeg. Det er helt sikkert. Kommer du tilbake som kunde da, etter gjenåpningen? Det skal ikke se bort fra. Jeg har hørt rykte blant annet om at det blir en del sånn vintage klær og sånn her. Og det er jeg jo veldig glad i da. Jeg har jo en liten kolleksjon av 50-talls og 60-talls kjoler hjemme som ikke har fått brukt så veldig mye. For det her lokalet er ikke egnet for tynn bekledning, for å si det sånn. Så det er jo... Jeg kommer nok til å se på det, ja.